The Handmaid's Tale. Det her er boka bak HBO-serien, som ble skrevet av Margaret Atwood i 1985, for over 30 år siden. Og er det ikke glimrende, eller egentlig kanskje litt grusomt, at den fortsatt er like aktuell? Handlinga er lagt til et fremtids-USA som etter en borgerkrig har blitt et sterkt religiøst samfunn, styrt på en hard hånd av en liten gruppe med menn. Borgergruppen, borgerkrigen og andre miljøkatastrofer har påvirket menneskeheten. De fleste kvinnene har nå blitt sterile. Altså, de kan ikke få barn. Bokas hovedperson og forteller er Offred. Hun er en fruktbar, altså hun fortsatt kan få barn, kvinne som lever som tjenerinne hos en av lederne, Fred, og hans hustru. Og Offreds verden er smal. Hun dreier seg kun om å produsere barn for Fred. Hun får bare omgås kvinner i egen husholdning og andre tjenerinner, og må regne med å være overvåket til enhver tid. Menneskene, og særlig kvinnene i dette samfunnet, er sterkt kontrollert og inndelt i roller etter hva oppgavene deres skjer. Og de som ikke vil innordne seg, blir hardt straffet. Og siden det er Offred som er vår forteller, så får heller ikke vi som lesere vite noe mer enn hva hun vet. Og til tider er det veldig lite. Og det er i små glimt at vi får vite noe mer om det samfunnet de lever i. Glimt som ofte er grusom. Og dette er med på å gi fortellingen en klaustrofobisk følelse som kler romanen. Og til å være en dystopi, så er ikke denne så immari tjukk. Men den kan til tider virke litt forvirrende, men den er alltid opprørende og mørk, og i bok som vil være med deg lenge.